house is 36 meters long and 17 meters wide. So it's 7 meters deep. The water is unfiltered salt water that we get 1 kilometer out of the coast here. Makes a very natural habitat for all the fish. Da kommer veldig snart dykkeren fra deres venstre side. Men der er noen svinger på min lette side. Her er han nå, da er det bare å ligge. Han kan se oss like godt som vi ser her. Så der vil vi si at du skal spise til sammen med den selen. Det er både sild og torsk og akkar. Så vi får variert kosthold her. In the yellow bag he carries about 12 kilos of herring, squid and cod. Da tenker jeg vi kan begynne å snakke litt om seia. Det er den mørke fisken dere ser veldig mange av her. Den med den sølvstripa langs kroppen. Seia er en veldig smart og ganske skjul fisk. Den samler seg opp til store stimer der hvor det er mye mat. De blir opp til 1,5 meter lang og 25 kilo, så de blir ganske store. Den sølvstripa den har langs kroppen, det er faktisk et sanseorgan som seia bruker til å kjenne bevegelser i vannet. The dark fish you see a lot of here with the silver stripe along its body, that's the rock salmon. The rock salmon is very smart and very clever. They usually gather in big seas where there's lots of food. They can be up to 1.5 meters long and weigh around 25 kilos. This is the Spornback Ray that looks like the ghost. Pigstaka har øynene på ryggen og munnen på maken, så han kan faktisk ikke se maten han spiser. The Spornback Ray has the eyes on the back side of the mouth on the belly side, so you can't actually see the food. This is the pollock. The pollock is in the cod family. As you can see, it has an underbite, while the normal cod has an overbite. And this is because it is in the upper layers of the cod. Torsken ser vi også mye av her. Det er den gule fisken her med skjellkaka. We can see a lot of cod here as well. It's a yellowish fish with a little beard on its chin. Torsken kan også bli ca. 2 meter lang og 5 kilo. The cod can be up to 2 meters long and around 25 kilos. Den spiser langs bunnen. Den har også dette lille skjegget, og skjegget bruker den også som et sanseorgan til å smake seg fram til der man står. Takk for støtte. Så vet du bedre hva jeg får sin egen. Og hva vinner?
Så alt vi ser er i samme størrelse.